Kapittel 15. I det 18. regjeringsåret til kong Jeroboam, Nebats sønn, ble Abiam kong over Juda. Han var kong i Jerusalem i 3 år. Hans mors navn var Maaka, barnebarn av Abishalom. Han vandret i alle syndene til sin far, dem han hadde gjort før ham. Hans hjerte var ikke helt med Herren hans Gud, slik hans far Davids hjerte hadde vært. Men for Davids skyld ga Herren hans Gud en lampe for ham i Jerusalem, ved at han oppreiste hans sønn etter ham, og ved at han grunnfestet Jerusalem. For David gjorde det som var rett i Herrens øyne, og i alle sine levedager vek han ikke av fra noe av alt det han hadde befalt ham, bortsett fra det som hendte med hittitten Uria. Det var krig mellom Rehabeam og Jeroboam alle dagene han levde. De andre gjerningene til Abiam, og alt det han gjorde, er ikke det skrevet ned i krønikeboken av Judas konger? Det var krig også mellom Abiam og Jeroboam. Så la Abiam seg til hvile hos sine fedre, og de begravte ham i Davids by. Deretter ble hans sønn Asa kong i hans sted. I det 20. regjeringsåret til Jeroboam, Israels konge, ble Asa kong over Juda. Han var kong i Jerusalem i 41 år. Hans farmors navn var Maaka, datter av Abishalom. Asa gjorde det som var rett i Herrens øyne, slik hans far David hadde gjort. Han forviste dem som drev med tempelutukt fra landet, og tok bort alle de avgudene som hans fedre hadde laget. Han fratok også sin farmor Maaka dronningverdigheten, fordi hun hadde laget et heslig avgudsbilde av Asjera. Asa hogg ned det heslige avgudsbildet og brente det ved Kedronbekken. Men offerhaugene ble ikke revet ned. Likevel var Asas hjerte helt med Herren alle dagene han fikk. Han førte også inn i Herrens hus alt det utstyret som hans far hadde innviet, og det utstyret som han selv hadde innviet, både sølv, gull og forskjellige redskaper. Det var strid mellom Asa og Basha, Israels konge, hele tiden. Basha, Israels konge, dro opp mot Juda og bygde opp Rama, for at han ikke skulle la noen reise ut eller komme inn til Asa, kongen av Juda. Da tok Asa alt sølvet og gullet som var igjen i skattkammeren i Herrens hus og skattkammeren i kongens hus, og overlot det til tjenerne sine. Kong Asa sendte dem til Ben-Hadad, sønn av Tabrimon, sønn av Heshon, Syrias konge, som bodde i Damaskus. Og han sa, «La det være en pakt mellom deg og meg, slik det var mellom min far og din far. Se, jeg sender deg en gave av sølv og gull. Kom og bryt din pakt med Basha, Israels konge, så han må trekke seg tilbake fra meg.» Ben-Hadad hørte på kong Asa, og han sendte førerne for hærstyrkene sine mot byene i Israel. Han overtok Idjon, Dan, Abel-Bet-Maaka og hele Kinneret med hele Naftali-landet. Da Basha hørte dette, skjedde det at han sluttet å bygge på Rama og ble værende i Tirsa. Så sendte kong Asa et bud ut over hele Juda. Ingen var unntatt fra det. De skulle ta steinene og tømmeret bort fra Rama, det Basha hadde brukt til oppbyggingen. Med dette bygde kong Asa opp Geba i Benjamin og Mispa. Alle de andre gjerningene til Asa, om all hans store makt og alt det han gjorde, og de byene han bygde opp, er ikke det skrevet ned i krønikeboken om Judas konger. Men på den tiden da han ble gammel, ble han syk i beina.
Så la Asa seg til hvile hos sine fedre, og han ble begravd hos sine fedre i sin far Davids by. Deretter ble hans sønn Josafat konge i hans sted. Nadab, Jeroboams sønn, ble konge over Israel i det andre regjeringsåret til Asa, kongen av Juda. Han var konge over Israel i 2 år. Han gjorde det som var ondt i Herrens øyne, og vandret på sin fars vei, og i hans synd, som han også hadde fått Israel til å gjøre. Men Basha, Akias sønn, av Issakars hus, fikk i stand en sammensvergelse mot ham. Basha drepte ham i Gibbeton, som tilhørte filisterne, mens Nadab og hele Israel beleiret Gibbeton. Basha drepte ham i det tredje regjeringsåret til Asa, kongen av Juda, og ble konge i hans sted. Da han var blitt konge, skjedde det at han drepte hele Jeroboams hus. Han lot ikke være igjen en eneste som kunne puste hos Jeroboam, men han ødela ham, etter det Herrens ord som han hadde talt med sin tjener Akia fra Shilo. Dette skjedde på grunn av de syndene Jeroboam selv hadde gjort, og som han også hadde fått Israel til å gjøre. Ved dette hadde han egget Herren Israels Gud til vrede. De andre gjerningene til Nadab, og alt det han gjorde, er ikke det skrevet ned i krønikeboken om Israels konger? Det var krig mellom Asa og Basha, Israels konge, hele tiden. I det tredje regjeringsåret til Asa, kongen av Juda, ble Basha, Akias sønn, konge over hele Israel i Tirsa. Han var konge i 24 år. Han gjorde det som var ondt i Herrens øyne, og vandret på Jeroboams vei og i hans synd, den han også fikk Israel til å gjøre.